Det var Julian Berntsen som kom med ideen. Det var han som ringte til meg og spurte, kunne du tenke deg å bli med og lage musikale Hellemusfolket? Og så tenkte jeg meg om i cirka 10 sekunder, og så sa jeg ja. Så går han på preikeskolen. Hurra for Tippe Tue på preikeskolen! Hurra, hurra! Tegn og still. Tegn og still. Hør på meg. Her jeg står i solen. Nå skal jeg fortelle deg. Uten å bli som barn igjen, kommer dere ikke inn i himmelen. Ikke med titt, som faren sa. Han skulle peke stolen. Forbildet vårt var jo Les Misérables, som da er bygget på Victor Hugos De Elendige, som jo også er en roman som handler om dramatiske ting og fattigdom og elendighet der også. Og når han kunne gjøre det, og folk kunne, eller de kunne gjøre det bygget på Victor Hugo, så mente vi at vi også kunne gjøre det på Hellemusfolket. Er det en egen drivkraft i å beherske nye formater? Nei, altså det som har vært viktig for meg i alt jeg har arbeidet med, er å fortelle en god historie. Å formidle gode fortellinger. Og dette kan man jo gjøre på ulike vis. Tegneserie, teater, film, romaner, kortere og lengre fortellinger. Til og med en muntlig fortelling. Jeg har jo byvandringer der jeg forteller historier muntlig. Så jeg er vel egentlig bare en klassisk gammeldags forteller i tradisjonen fra de som satt rundt leirbålet og fortalte historier i tidenes morgen. Og samtidig selvfølgelig har jeg jo, altså jeg har et, jeg vil ikke si det så høytidlig som jeg har et budskap, men jeg vil jo formidle på en måte en opplevelse av virkeligheten og livet da i en del av mitt forfatterskap. Men jeg må jo også innrømme at en del av mitt forfatterskap ønsker jeg å lage underholdning og gi folk en positiv kunstnerisk opplevelse.